Dette kunne vært rommet til hvilken gutt som helst, men det tilhører altså Christopher Robin. Som de fleste barn har også Christopher Robin lekedyr å leke med. Og alle sammen holder til i en fantasiverden som heter 100-meterskogen. Bestevennen hans er en liten bjørn jeg tror du kjenner. Og et av de største av de mange store eventyrene deres begynte rundt og omkring denne dagen. En deilig tid full av godter og kort. Selveste valentinsdagen. Men om den brakte glede, så innebar dagen også en viss uvisshet. For årstiden bar bud om forandring. Og forandring er ikke så greit for enkelte bjørner. Spesielt en bjørn som het Ole Brumm. Christopher! Robin! Fillern, han er alltid her. Bortsett fra de gangene han ikke er det. Men det må jo bety at han er... et annet sted! Nasse! Nasse! Er du her? Eller her omkring? Nei, Brumm. Jeg mener... ja, Brumm. Jeg mener... kanskje jeg kommer inn litt senere. Ups! Nei. Nei. Har du sett Christopher Robin i morges? Nei, Brumm. Ikke i morges. Eller morgenen før. Eller ettermiddagen etter dagen før. Ja, det er sant. Han har ikke vært mye innom i det siste. Jeg lurer på hva som er grunnen. Kanskje han er opptatt med noe. Kanskje en overraskelse. Kanskje, og kanskje ikke. Det spørs vel. På hva? Ja, på hva? Men hva er det du har der, Nasse? Hvor? Jeg mener, hvor? Jeg ser liksom ingenting. Der. Det? Og det? Vel, jeg drev og laget et valentinkort, Ole Brumm, til deg. Det er jo snilt av deg, Nasse. Men valentindagen er først... i morgen. Faller valentinsdagen på i morgen i år? Kanskje det er det Christopher Robin gjør nå. Han lager valentinhilsner til alle. Dermed gikk Brumm og vennene hans for å finne gutten. Men det de fant var veldig merkelig. Unnskyld meg, har du litt plass? Hva er det vi ser? Hva er det som skjer nå? Neimen, se på det! Hva er det? Hva er det han gjør? Nei! Se nå! Har du noen gang sett slike ting? Hva? Slike ting som hva? Du Ståle! Han skriver en sak! Hvilken spesiell sånn sak skriver han? Kjære... Du! Han skriver om noe kjære! Jeg vedder en gulrot på at han skal kjærebre noe! Flere bokstaver ser ut som en O. L? Hvem eller hva kan det være? Det er ditt navn. Han staver det. Begynner med O-L-E. Brumm. Er sånn jeg staver det også. Kjære Oleanna. Oleanna? Oleanna. Og hva for noe? Oleanna? Men nøyaktig hva er en Oleanna egentlig? En Oleanna, min kjære venn, er en pike. En pike? En hva? En pike er som en gutt. Bare ikke, hvis du skjønner hva jeg mener. Nei.
Pike og gutt kan virke litt like, men samtidig ikke fra samme planet. En gutt dytter og flår, mens hun lytter og får. Og begge vet best hva den andre har ment. Sånn omtrent. Hun er som han. De virker litt like, men ulike nok til å skape besvær. For hun ser hva hun tar, mens han tar det han ser. Han bruser med fjær, hun mykner hans knær. Er det noen spørsmål her? Så kommer det tid da han kaster et blikk. Og hun kaster et blikk på et lignende vis. Og pike og gutt, vel, hva mer kan jeg si? At jeg håper vi setter tilstrekkelig pris på å være forskjellig på alle slags vis. Vil det si at Kristoffer Robin ikke lenger er interessert i oss? Hvis hva, så har du ikke skjønt det. Kristoffer Robin er blitt bitt av gnisten. Det bittet kan gi kjærlighetssyken. Men da må vi jo få han til legen. Min kjære Bjørn, den gnisten er faktisk et medlem av ildfluefamilien. Nei! Hva i all verden skal vi gjøre? Vi må gå forsiktig fram. Kjærlighetssyken skal være veldig alvorlig og ytterst smittsom. Men da må vi gjøre saker og ting, og det snart. Jeg har det! Vi får tak i en annen gnist for å slukke den. Tull, tigergutt. Det er absurd. Det er fullstendig... Hei, det er ingen dårlig idé. Hvis en annen gnist biter ham, annulleres den første. Vel, da finner vi en. Kom igjen. Så, Brombjørn, ikke så fort. Hvis du tenker å fange en gnist, er det første du trenger et agn. Der blir det perfekto. Men, tiggegutt, hvor er agnet? Står der, bamsemann. Ingen gnist med respekt for seg selv kan motstå en kjekk ung mann som står på en bakketopp med en bukett for glemmer jeg. Er ikke den bakketoppen en maurtuetopp? Nei! Ingen fare, for glemmer jeg en er giftig eføy. Nei! Det var det beste jeg fant på så kort varsel. Filleren. Noen, eller noe, har funnet honningen. Nei. Jeg har aldri sett et så rart og forunderlig hva det nå er. Det skulle nå aldri... Kan det være? Det er gnisten! Nei. Der flyr den. Den flyr! Den fløy. Vi må finne den. For ellers blir Kristoffer Robin aldri slik han var. Og av gårde bar det på leting etter vesenet. Og de lette. Og lette. Helt til de befant seg dypt inne i det ukjente hjertet av hundremeterskogen. Det er nesten valentinsdag, men jeg tror neppe vi finner den gnisten. For den kan være nesten hvor som helst i hvor som helst. Vi får håpe sånne gnister ikke er ville vesener. Gnister er usærlige ting, gitt. Et bitt. Jeg vil ikke snakke om det. Det er så forferdelig. Men hva er det som skjer da? Ved et ildfluebitt så føler du et stikk
Du klør og klør og klør der på det stikke som du fikk. Den som gnisten stakk blir fullstendig ør. Verden står på hodet, og du er ikke den du var. Vet ildfluebitt, så skjelver du av sjokk. Og hodet bare svulmer. Dine tanker går amok. Den som gnisten stakk, han blir helt fullstendig blind. Mister stadig balansen. Han ser stjerner i bekvind. Hvis du ser et lys, bør du løpe derifra. Jeg vet ikke hva som skjer da, men det kan ikke være bra. Med ild, flue, bit. Se, se! Der er han! Jeg mener, følg etter knisten! Nei! Der har jeg han! Åh, nei! Dette er han! Åh, det var nesten! Der flyr han! Nei, Brom! Ikke bare løp din vei! Åh, nei! Nå! Denne veien, alle sammen! Men hvilken vei er denne veien? Den veien er denne veien! Nei, det er den veien! Det eneste vi vet er at ingen vet det. Nei! Jeg har den! Nå, Kristoffer Robin, skal alt gå bra! Se, Nasse! Sprett! Tiggeglipp! Målvarp! Gussi! Enegrav! Pillan! Hallo? Hallo? Enn om Kristoffer Robin kunne vært her og vist oss veien. Men det er han ikke. Og jeg er redd vi har gått oss helt vill. Ikke vær redd, gamle venn. Vi finner nok veien hvis du bare holder. Bevar, pappa ned! Vær helt ensomlighet. Er ikke det tiggegutten like best? Wow! Hvordan den blinker og vinker! Det er
er da gnisten, er det ikke? Vel, uansett hva det er, så fikk den oss ut av mørket og sammen igjen. Ja, for gnisten la lyset skinne på alle. Ja, det er sant. Og nå tar vi med den til Kristoffer Robin, så Kristoffer Robin igjen kan få bli Kristoffer Robin. Og så kan han igjen være sammen med oss. Nå er jeg lett overalt. Hvor har dere vært? Hvor har vi ikke vært? Steplom av gnistgutten! Brom? Ja, Kristoffer? Det er noe jeg gjerne vil vise deg. Og de andre. Finn da, Brom! La han få det! Jeg har laget et kort til en, vel, en venn. En ny venn. Og jeg lurte på hva du syns om det. Åh, det er veldig pent. Så du tror hun vil like det? Ja, helt sikkert. Ja, gjetta! Ja. Ja, jeg er skråsikker. Åh, det var veldig godt å høre. Vel, hva venter du på? Hvordan skal vi nå få tilbake disse gamle jeg? Hvorfor lot du den fly? Fordi Kristoffer Robin er glad som det er. Og det er akkurat slik jeg vil ha det. Dette er den tristeste valentinsdagen jeg kan huske. Dette da? ZXLKM. Jep, det stemmer. Det er til meg. Hva er dette? Se deg, Gitt. Et lite kort til meg. Det er nok en feil. Kristoffer! Kristoffer Robin! Det er et kort fra deg. Er det virkelig til meg, Kristoffer? Ja, det er det. Men hva, Brom? Men vi trodde du hadde en ny venn. Brom. Hjertet har et sted, har et ganske lite rom. Men et lite rom har plass til flere enn du tror. Der skjønner du det meste av allting du må forstå. Selv uten ord kan hjertet si den veien du må gå. Der inne er du med meg, der senkes ingen bom. I et hjørne av mitt hjerte er et sted jeg kaller Brom. Og Kristoffer, hjertet har et eget sted. Som vet jeg har en venn. I gleder og i sorger vil hjertet huske dem. Nye venner havner der. Noen gjør en kort visitt.
gamle venner har et sted i hjertet mitt. Gamle venner som oss. Brom, jeg er like glad i deg som jeg alltid har vært. Ja, det trodde jeg også. Men det er veldig godt å høre det sagt. Dumme gamle bjørn. Hjertet har et eget sted, som vet det har en venn. I gleder og i sorger, vil hjertet huske den. Nye venner havner der, noen gjør en kort visitt. Men gamle venner har et sted i hjertet mitt. Jeg elsker deg, Brom. Og slik vinter forandrer seg til vår, som forandrer seg til sommer, er det ting som fortsetter for alltid uten forandring. Akkurat slik en viss gutt er glad i en viss bjørn. Og vi vet jo, så lenge vi måtte bry oss om å huske det, at et forunderlig sted der oppe, aller øverst i skogen, er det alltid et barn og en bjørn som leker.